I denne videoen skal du få se hvordan du kan publisere en PowerPoint-presentasjon som en video I Microsoft Stream. Dersom du lurer på hva som så lurt med det, og hva Microsoft Stream ja, da bør du følge med her. For dette smarte greier. Så ikke får vi på denne, følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan eksportere en PowerPoint-presentasjon som en video på Microsoft Stream. Men hva egentlig Microsoft Stream, Alexander? Det en videotjeneste fra Microsoft der du kan dele, laste opp og strømme videoene dine som organisasjonen har laget. Nesten som en egen YouTube da, på bedriften? Ja, akkurat som YouTube. Smart. Da kan jeg legge produktvideoer, demoer og opptak av kurs, webinarer og PowerPoint-presentasjoner, slik at flere I bedriften enkelt kan se det. Så I dette tipset skal du få se hvordan du kan lage en automatisk video av presentasjonen din I PowerPoint til Microsoft Stream. Ja, du skal også se hvordan du kan legge en video fra Microsoft Stream I en kanal I Teams. Det enkelt å få det selv, bare se her. Og ikke glem sketsjen på slutten. Nei, ikke glem den. Du kan starte med å åpne opp PowerPoint. Her har jeg laget en enkel presentasjon med 4 slides, med overganger og lett animasjon som vi skal lage om til en video og automatisk publisere I Stream. Når du har fått presentasjonen din slik du vil ha den, og du klar til å publisere den, kan du gå inn på Fil på menyen som du finner her øverst til høyre I PowerPoint. Og her, litt lengre ned I menyraden, finner du det du ute etter. Velg først Eksporter, slik som dette, og deretter publiser til Stream, som ligger her nederst som siste valget. Så du nesten klar. Nå trenger du bare å gi litt informasjon til PowerPoint hva du tenker å gjøre med presentasjonen på Microsoft Stream. Husk at alle animasjoner, overganger og lydkommentarer fra presentasjonen beholdes og kommer med I videoen. Det første du kan gjøre å sjekke om du fornøyd med titlen på presentasjonen. Du kan gjerne lage en kort beskrivelse av presentasjonen slik at alle skjønner hva den inneholder og hva den handler om. I neste valg kan du bestemme om videoen av presentasjonen skal være tilgjengelig for alle I organisasjonen. Det vil jeg gjerne, så jeg huker av her. Videre kan du la PowerPoint laste opp selve presentasjonen sammen med videoen, slik at for eksempel salg kan laste den ned og bruke den I et kundemøte. Genialt, ikke sant? Og helt til slutt gjenstår det bare å trykke på publisere og overlate resten av jobben til PowerPoint. Så hvorfor ikke ta deg en liten pause og gjøre noe morsomt mens du venter? Når videoen klar og vellykket, kan du klikke her for å se videoen I Microsoft Stream. Her inne på Stream kan du nå spille av videoen slik som dette. Du kan dele videoen ved å klikke her nede til venstre på dele-ikonet. Nå kan du dele videopresentasjonen ved å kopiere lenken, dele den på en e-post eller bygge den inn på en nettside eller intranett. Tøft, ikke sant? Klikker du på de 3 prikkene her, får du flere smarte valgmuligheter. Her kan du laste ned hele videoen, slik som dette, eller selve PowerPoint-presentasjonen her på valget som du finner rett under. På denne menyen kan du også slette videoen, eller erstatte den dersom du har laget en nyere og bedre versjon av presentasjonen din. Og helt til slutt så skal du få se hvordan du kan legge inn og dele videoen inn I en kanal I Microsoft Teams. Trykk på de 3 prikkene igjen og velg Legg til gruppe kanal. Her søker jeg etter markedsteamet og legger den her slik at alle medlemmene kan se den. Trykk lagre, så du klar. Smart, ikke sant? Nå jeg lei all den interne mailen fram og tilbake. Får ikke hvordan å svare på irriterende e-post. Skulle ønske det var en løsning som kunne hjelpe meg med å fjerne all intern mail. Psst, hei Christian, titta her! Hvem du? Åke Svensson, your personal assistant and AI på det verdensomspennende nettet. En kapten I morgenet, your best friend solving your daily problems, og mye mer. Hvordan vet du det? Men Google og jeg, vi vet alt om deg, Christian. Alt. Du har et serious problem, my friend. Du ikke litt trøtt på å sette mail frem og tilbake? Vil du ha en løsning som bare tar bort all onødig mail? Don't you want to fix your problems, brother? Hva det her? Det Tonos Mail, my friend. Det en jätteavancerad produkt utvecklad av 100% artificial intelligence. A billion brains in the cloud. Ja, det høres veldig bra ut. Den här produkten kan minska din intern mail upp till 50%. Vilket bara kostar 99,99 dollar. Installeras in your daily IT environment på bara en minut.
Ja, men det virker jo bra. Close the deal, buddy. Don't be a weak little worm, my norske friend. Nei, jeg vil jo ikke være en svak liten orm. Så jeg vil jo prøve det. Alt du behöver göra är att klicka dig in på vår Amazon-affär här borta. Coming for you next. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du videoen og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår. Vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.